escape from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Hei, og velkommen til denne episoden med Hjortejakt. Nå vi på Vestlandet. Harald sitter dessverre på et kontor og råtner noen dager til, før han kommer og blir med på litt jakt han også. Så det første klippet dere skal se her nå, forhåpentligvis, blir noen klipp av meg alene når jeg ute på smygjakt. Så det blir spennende. Det jo veldig viltrike terreng der vi jakter her nå. Vi har jo sett 20 hjorter her nå bare tidligere i dag, når vi har vært ute og speidet litt. Og starta jakta i morgen, og jeg tipper jeg får sove 0 timer i natt. Som forventet så hadde jeg ikke sjanse til å få sove noe. Jeg oppe grytidlig på fjellet. Det måneskinn, og allerede klokka 4 oppdaget jeg at det står hjort i en åpning på nært hold. Akkurat der jeg hadde tenkt å postere de første morgentimene. Det fortsatt nesten 2 timer til første skytelys, og dyret kun 50 meter fra meg. Jeg har god vind, og bruker god tid på å snike meg inn i posisjon. Her blir jeg liggende i lyngen i 2 timer og vente på skytelyset. Og når de første lysstrålene kommer over horisonten, oppdager jeg at det 3 dyr som går og beiter i åpningen foran meg. Det kolle med både kalv og fjordstyr. Etter jeg skjøt kalven, så løper både kolla og fjordstyret inn i skogen, og 8-10 minutter etterpå så kommer det ut 150 meter lenger ned i åpning. Første september. Helt sinnssyk morgen så langt. Det var litt vanskelig å få alt på film, fordi i det jeg skulle snike inn på posten min i fjellet, så jeg at det allerede var dyr på posten min. Så jeg måtte bruke sånn, kanskje om lag 40 minutter på 50 meter og snike meg inn. Og nå har jeg skutt kolle, kalv og fjordstyr, 3 stykk i løpet av 10 minutter. Her kommer taxien for å hente dyra ut av skogen. Helt rå opplevelse, altså. Herregud. Fantastisk morgen. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Helt i sjokk. Det å stå opp tidlig, komme seg opp på fjellet og snike seg lydløst rundt i skogen har blitt en stor lidenskap. Og det svært effektivt når du kombinerer det med posteringsjakt på de plassene du vet hjorten ofte kommer for å beite.
dag og nye muligheter. Vi grytidlig oppe for å være tidlig på plass, og målet å være på ryggen av fjellet når første lyset kommer. I dag har jeg fått med meg både Harald, Daniel og Kristoffer på jakt. Vi bruker de første timene med lys på å speide og snike langs ryggen. Det virkelig jakt i fantastiske omgivelser. Ville og bratte fjellsider med utsikt rett ut i havgapet. Det blir alltid ekstra spesielt på de her hjortejaktturene. Vi finner ingen dyr og bestemmer oss derfor for å spre oss ut på ryggen og prøve å snike ned fjellsiden. Det vises kanskje ikke så godt på film, men terrenget stupbratt, noe som gjør snikjakt til en reell utfordring. Men det alltid lurt å jakte på hjorten ovenfra. Med meg som kameramann og Harald som jeger, så setter vi ut for den 40 grader bratte fjellsiden. Med en bråkete kameramann på slep, så klarer vi aldri å snike oss helt inn på noen dyr. Selv om vi har et par nesten-situasjoner. Derimot, Daniel mer heldig og overrumpla en beitende kolle i en åpning langt nede i fjellsiden. Sjekk her da. Ja. Første hjorten din, Daniel. Da tar vi en sånn. Takk. Gratulerer. Takk for det. Bare gutter, har dere dratt den hele veien ned der? Ja. Oi, helsinges. Vi så etterpå at det var ikke denne litt grov da? Det nå oktober, og vi på vei tilbake til det vakre Vestlandet. Vi hadde egentlig håpet på at brunsten skulle starte for fullt, og at vi kunne jakte på brølebukken. Men vi var nok litt for tidlig ute. Vi har flere bukker på kvota, så her det bare å stroppe på seg rifla og komme seg opp på fjellet. Siden her nå, på andre siden av elven, det er ca. 300 meter igjen. Og nå det litt
oss nå snike. Vi nå igjen. Jeg først. Og så ser vi om vi kan få plass av land. Spennende. Det mye bråk bort her. Hva har du gjort nå oppe? Ja, nå har vi skutt oss en bukk. Dæven. Vi er nye her nå. Kjempespennende ansmygning ned I skogen her nå, og ut 50 meter på, ut på det jordet her. Perfekt anlegg. Så var det bare der, gikk og beitet opp I lia der nå. Sinnssykt kul situasjon, herregud. Ja, det var spennende. Ok, ja. Så nå så må vi vel opp og se, tenker jeg. Fin spissbok da. Ja, det var en fin spissbok. Det blir her, med kikkert, så det jo smidende å følge med på om den drar seg videre oppover og nedover, sånn at vi kanskje kan ja, prøve å snike oss inn på den litt senere I dag. Det har vært helt synssykt. Nå har vi allerede fått oss
en bok. Og hvis jeg hadde fått en til, det hadde jo vært helt rått. Oppi siden der, cirka. Ja, det blir spennende. Så har vi sjefspott der nå, så holder jeg på her inne. Står bare rundt ikke her. Ser du han? Ja, det tett han da. Tett. Det kommer snart fram i. Det nå kveld, og bukken vi oppdager fra jakthytta har begynt å bevege seg nedover fjellsiden. Vi bestemmer oss for å gå etter den. Dalen åpen, og bukken står slik til at den har god oversikt. Det derfor utfordrende å snikke seg direkte inn på den. Vi velger derfor å gå lenger ned i dalen og bruke elva som skjul for å snikke oss inn på den. Det tar mye lengre tid, men vi tror at det gir oss en bedre sjanse for å komme inn på skuddhold. Har vi sett dyra? 200 meter. Vi cirka 150-200 meter fra dyra. Oppi siden her nå. Gjør vi oss klare. Nå har vi sneket oss inn i posisjon. Vi forventer dyret vil komme i gata over oss, cirka 150 meter foran oss. Her oppstår det en svært frustrerende situasjon foran Harald. Han har flere muligheter til å skyte, men han får ikke klarsignal fra meg som er kameramann i dag. Jeg klarer ikke å se hjorten i kamera, til tross for at vi nå i etterkant ser at jeg filmer den stort sett hele tiden. Vi kan vel si at det ble en middels god stemning når vi oppdager det dagen etter. Jeg hadde jo kjørt i en gang. Bra jobba, gutta. Fy søren, det var lengst av snikingen jeg har vært med på i mitt liv, tror jeg. Fy faen. Han ligger der oppe. Vi må ha litt kort oppsummering her nå da. For å høre, gutta, hva som har skjedd. Der, men det er godt jobba, altså. Nei, vi har jo sneket opp langs den elva her tidligere i dag. Og Jan Børge har jo spottet et dyr tidlig, så vi lå i... Ja, et par, sikkert en time og ventet på at den skulle komme ut, og du har jo, ja. Nei, vi har løgget her i 2 timer. Ja, 2 timer. Uansett, vi lå litt oppe der, jeg lå og stikket litt på den, og vi rakk ikke å være klar alle morgen, så når jeg var klar, så var ikke vi klar med kamera. Jeg fant ikke. Så var ikke jeg, så var, ja, når kamera var klar, så var dyret bak buskene der jeg lå. Ja. Men det gikk, tida gikk, og han kom ut til en liten åpning her, og... Ja, det var spennende, ass. Ah, jeg hadde nesten gitt opp. Det var siste minuttet med skytelys, altså. Ja. Ja, det var imponerende, gutta. Bra jobb, og... Men vi må opp og se på, må ikke vi da? Her ligger han. Rett med det. Ja, bra skudd da. Herlig. Perfekt skudd. Grattis, Jan. Takk. Kult. Sykt fekt. Veldig fin bok. Ja, far deg. Kjempevin. Skulle sitte da. Det var det jeg... Ja. Da er vi ferdige med hjortejakta for i år. Ja. Fantastisk opplevelse. Det må man virkelig si.
Nei, til Gud for en sesong. Ja, helt rått, rett og slett. Max utdeling. Mye flaks? Eller mye ferdigheter? Nei, jeg tror vi lar den diskusjonen være. Ja, vi har vært en del på jakt. Vi har vært litt forskjellige plasser på Vestlandet og jakta. Så det har vært kanonartig. Du har jo fått skutt din første hjort. Det var jo kjempeartig at vi fikk til det. Ja, herregud. På første forsøk. På bursdagen min. På bursdagen, ja, ja. På 30-årsdagen. På 30-årsdagen fikk jeg skutt min første hjort. Det var fantastisk gøy, selv om det var et helsikes skitvær å være ute i. Men jeg fikk jo ikke filmet så mye, men jeg fikk noe lurt ut det på shotcammen. Ja. Det gjorde jeg jo. Og så har vi gjort mye artig jakt da. Ja. Snikejakt, glossing, altså sånn her med speiding i kikkerter, og så snikejakt har vi gjort, og litt posteringsjakt. Her er jo mye godis igjen da, for deg som sitter og ser på. Mye skogsfugljakt, og rådyrjakt, og rypejakt kommer det, og litt forskjellig. Så jeg ville ha fulgt med videre hvis det var dere. Du vil komme i bra. Så skal vi kose oss nå og lage oss en god ytre filet. Det skal vi. Det håper jeg blir bra. Kanskje jeg skal slenge på litt mer på bålet, og så fyrer vi opp. Det gjør vi. Takk for at dere så på. Husk å klikke like, og gjerne kommentere noe under hva dere syns. Det setter vi stor pris på, og gjerne følg oss. Snakkes. Nå sitter vi.